Hei alle sammen! Jeg abonnerer på en sånn abonnementsboks fra Kvitlammet. Og jeg får da den glitter merino av en Pantasia-boksen. Som jeg normalt sett åpner på engelsk, men jeg har da pakket den tingen ned igjen. Men jeg har også lyst til å lage en video på norsk for å vise mine norske seere hva jeg får da i denne boksen her. Så den her er jo da allerede egentlig åpnet, men jeg vil vise hvordan de kommer pakket allikevel. Så bare åpne opp på siden der, så løfter vi ut denne her. Elena Riese pakker jo alltid, alltid inn alle boksene så fint og koselig, og denne gangen så var det et blått hjerte på den. Så bare åpne ut og se det. Ja, så dette er da Mai-boksen, og Mai-garnet er da inspirert fra Charlie og sjokoladefabrikken. Så her ser vi liksom da fargene. Så det er en går da ifra sånn koksgrå svart farge til grønn gul. Den ser litt gulere ut på kamera enn det den egentlig er. Den er litt mer grønn i virkeligheten. Litt mer lime-aktig kanskje, faktisk. Men så er det da også andre farger i. Altså vi ser altså litt sånn okefarger og litt mer oransje toner, rust toner. Over til litt mer sånn rød. Før det da igjen kommer bærundtoner i massevis da, som da er vel, altså sjokoladen. Mens vi finner jo alle de her fargene her da, i hvert fall i filmen, Charlie og sjokoladepabrikken. Som du ser altså, så er litt den her nydelig. Det er ikke sånn type som liksom er sånn bærum oppe i ansiktet ditt, men det er en veldig som toner ned litt der, som bare gir en litt sånn ekstra sånn puff i garnet, så det var jeg liker veldig godt. Det her er da 75% supervars med merino ull, og så er det 20% polyamid, og 5% silverstelina, som er denne litt der råen. 100 gram er 420 meter. Altså så det at man bør vaske dem med samme type farger. Og gjerne ha litt eddik oppi bannet. Vi får også litt godteri med, og denne gangen har vi faktisk fått to smørbukker. Det har ikke jeg spist på bra lenge. Og så har vi dumle, det liker jeg. Så har vi te. Denne gangen så er det økologisk svart te fra India, Darjeeling Tea. Og så får vi da med noen maskemarkører. Og denne gangen så er det, oppsett om vi får vise dem, sitroner. Så de er kjempesøte. Så det er da det som jeg fikk i Mai-boksen min, siden at jeg abonnerer på den Fantasia-boksen. Litt merino-bokser. Kvitlammet har en rekke forskjellige typer bokser, så du kan velge utifra dine interesser og hva du liker. Så jeg kommer til å legge en link under videoen her, dersom at dere har lyst til å hoppe over på Elena Riese og Kvitlammet sine sider og sjekke ut og se hva hun har. Så det var det. Tusen takk for at dere så på. Så til vi da ses igjen, så håper dere alle sammen tar vare på dere selv. Så ses vi nok senere igjen. Ha det!